God morgen. Som sagt, velkommen til forelesning nummer 3. Kvart over 8 på en onsdag morgen. Mange flinke som har møtt opp, og dere som ser opptak, dere har sikkert sovet godt da. Eller gjort noe annet. I dag skal jeg ta bare et bitte lite dyp... Nei, et lite dykk i Python 2. Og så skal vi ikke mase noe mer om det i løpet av kurset. Jeg skal holde på med Python 3 og skal ikke mase om den forskjellen mellom de. Og så skal vi se litt på hvordan vi tar input fra kommandolinja. Forrige gang så brukte vi jo en kommando stig på. Input fra lese fra konsolen, hvor brukeren da måtte sitte og skrive. Og til slutt så skal vi jobbe litt med filer. Og i dag kommer vi ikke til å holde på i hele 2 timer. Det tror jeg ikke jeg trenger. For det er greit å avslutte. Jeg har på en måte lært nok den første uka til å ha noe å putle med. Og til og med nok til å gjøre en oblig neste uke. Så dette blir bra. Ja. Jeg har installert begge deler, både Python 2 og 3. Men det er bare Python 3 som er i stien, så derfor så må jeg gjøre sånn. Så nå er vi inne i Python-tolkeren, sånn som vi har vært noen ganger, i hvert fall forrige gang. Og skal bare se om det er lyd, ja da. Og det ene ting vi snakket om som var forskjellig, det var behandling av heltall. Og jeg var helt overbevist om at 2 delt på 3, det var 0 i Python 2, for at du tar heltallsdeling. Så sånn er det i hvert fall på min Python 2, om dere har en annen. Men det der er en liten forskjell som er bare overraskende, men den er ikke kritisk. Men hvis vi gjør sånn som det her da, resultat er lik input. Så nå gjør jeg den kardinalfeilen i Python 2 at jeg bruker input i stedet for raw input. Er det noen av dere som har testet det? Som har skjønt hva som er farlig? Da skjønner dere i hvert fall når jeg er ferdig nå. Så skriver jeg inn teksten 2 pluss 2. Altså bare en vanlig tekst 2 pluss 2. Hva er resultatet lik nå, tror dere? Det er greit at dere er litt beskjedne, det skal vi overleve. Vi skal skrive inn resultat, og så ser vi, og så får vi dæven. Den har faktisk regnet ut det som jeg skrev inn. Den har faktisk kjørt koden. Bruker vi raw input. Raw input. Og så skriver vi 2 pluss 2. Ja, da får vi selvfølgelig bare tilbake 2 pluss 2 som en tekststreng. Er dere med? Så ære på Python 2, for Guds skyld, aldri bruk input, for det blir kjørt. Så det betyr at en artig liten hacker-cracker kan kjøre avansert Python-kode uten at du har kontroll. Og da kan han gjøre nesten hva som helst. Så det var egentlig bare det lille jeg skulle vise om Python 2, heltallsdeling og raw input. Ja, nei, skal vi hoppe til læreboka og se på... Det var jo her vi sluttet sist, hvor han snakket om raw input. Og det vi skal gå videre til nå, det er mer input, men fra kommandolinja. Og da kommer det noen besvergelser som... Det blir litt avansert, men han velger å holde det skjult for oss. Så den første linja der, det er en måte å laste inn funksjonalitet. Han kaller det feature, men jeg kaller det funksjonalitet.
Så fra en pakke som heter sys, så importerer vi en funksjonalitet som heter argv. Argument variable, sier han, eller argument vektor, sier man i en del andre språk. Som altså argumentene til et skript. Så nå jukser jeg igjen. Så hvis vi gjør det der, så får vi tilgang til de argumentene som er gitt på kommandolinja. Så vi kan jo prøve å printe ut den der i stedet for bare. Vi gjør det veldig enkelt. Se hva som skjer. Og da heter den fila der, den heter test. Skal vi se. Da må jeg gå ut av tolkeren, så nå er jeg i PowerShell. Og så går jeg til der hvor jeg har lagt alle filene mine. Så jeg slipper å skrive så langt. Python. Og så heter skriptet fortsatt test. Og resultatet vi får ut, det er en slags rar konstruksjon med klammeparentes foran og bak, og så filnavnet. Så nå har vi også kjørt fila, men uten noen argument. Så hiver vi på argument 1, og da dukker det opp imellom den klammeparentesen. Og da skjønner dere at hvis vi tar et argument til, et arg til, så dukker det opp der. Så denne argumentvektoren, eller variabelen, den gir deg input fra kommandolinja. Så hvis vi skal være moro nå, ha litt moro, så kan vi i tillegg bruke... Det er litt dumt gjort. Resultat. Input, så bare et prompt. Og så printer vi resultat. Poenget mitt her er at argv, det gir deg også input fra kommandolinja, mens input, det gir deg input fra konsolen som du har skrevet inn. Så la oss bare kjøre det bitte lille skriptet her. Så først så skriver han ut det som var på kommandolinja, og så ber han om å skrive inn noe mer. Da skriver vi selvfølgelig hei, og så printer han ut hei. Så der er det to valga du har. Kommandolinja fra konsolen. Og den tredje vi skal se i dag, det er at du tar input fra fil. At du rett og slett leser en fil. Men det er på en måte hierarkiet vi kan jobbe med. Og ofte så vil vi prøve å lage skript som tar argumentene fra kommandolinja, for da slipper vi at folk sitter klar ved tastaturet og skriver svaret. Men er det interaktive ting, så er det helt greit. Så gjør de i læreboka noe de kaller unpacking. La oss si at du har tre argumenter som du vet kommer. Eller for å være helt nøyaktig, så er det navnet på skriptet pluss to argumenter. Hvis du har lyst til å hente ut de og gi de variabelnavn, så kan du bruke den konstruksjonen her, som er at på venstre sida så har du alle de variablene du vil tilordne, og på høyre sida så har du argv. Så det her er bare en kjapp måte å gjøre det på. Så da må vi bare prøve å skrive ut det her da. Ta med et kolon der, sånn. Sekund. Ferdig. Så det første argumentet, det var navnet på fila. Det andre argumentet, det er... Ja, jeg liker ikke å si det sånn, ja.
Det første elementet i argve, det navnet på skriptet. Det neste det første argumentet, og så videre. Og det her magi. Og det kalles unpacking. La oss prøve å hive på en til, og så kjører vi det enda en gang. Og da får du en feilmelding fordi at du har bedt skriptet om å pakke ut fire verdier, mens du bare hadde tre tilgjengelig. De tre du hadde tilgjengelig var så navnet på fila, argument 1 og så et argument til. Det som jeg har lyst til å fortelle dere nå, da, som læreboka ikke sier noe om, det er at den her magien på linje 3, sånn unpacking, det har ingenting med argv å gjøre. Ok? Det har med hva argv egentlig er. Og argv er en liste. Vi kommer tilbake til lister, masse lister. Men argv er en liste, og alle lister kan pakkes ut på den måten der. Så ikke tenk at det har noe med argv å gjøre, tenk at det har med lister. Og som sagt, hvis vi printer ut argv bare, så får vi nettopp listepresentasjonen. Jeg skal bare kjøre det en gang til. Og henge på det fjerde da. Så dere ser den første linje her, med klammeparentesene, og med komma mellom hver ting, det en liste som vi kommer tilbake til. Og lister kan pakkes ut. Så da har vi på en måte vært gjennom den her. Du ser han var litt lurere enn meg da han sa at den første resultatet fra argv var skriptnavnet, og first, second, third. Så det burde jeg ha gjort også da. Og det her veldig enkelt å jobbe med, og sånn unpacking kommer vi til å bruke en god del. Hvis dere prøver praktisk, nei, ikke praktisk, men prøver webprogrammering med PHP, så vil du oppdage at de har en tilsvarende konstruksjon, bare at den mye mer tungvint. Jeg skal ikke vise det, for det blir kanskje litt vel forvirrende å få se hvordan man gjør det i et annet språk akkurat nå. Og så har jeg lyst til å vise en annen ting. Selv om vi ikke har lært noe særlig om importering, vi har bare lært nå at det gir oss funksjonalitet, så vil jeg vise forskjellen mellom den linja der og bare den der. Så linje 1, den veldig spesifikk. Den ber deg egentlig importere en funksjon fra en pakke sys. Linje 3, den ber deg importere hele pakka. Da har du tilgang til alt i pakka, men med en ulempe at du må skrive lenger. Så la oss klippe bort den. Hvis du gjør det samme eksempelet her nå, men du har bare sagt import sys, da må du skrive sys og navnet på funksjonen. Altså pakkenavnet og navnet på funksjonen du har lyst til å bruke. Fordi at du har lastet inn hele pakka. Så det blir litt mer skriving, men ofte så er det det du vil, for det mye du har lyst til å bruke. Det andre alternativet, det var det vi nettopp hadde. Hvor du importerer spesifikt bare argv, og da kan du skrive argv. Og det der forskjellig kodestil, og dere vil se begge deler, avhengig av de forskjellige situasjonene. Så ikke bli forvirret av det her. At dere noen ganger ser at pakkenavnet brukt, mens andre ganger så importerer du akkurat den funksjonen du skal ha. Og det her den måten du utvider Python på. Og det det her vi skal gjøre siste halvdelen av kurset. Vi skal bruke masse forskjellige arter som finnes der ute, og gjøre litt kule ting. Vi skal ikke bare holde på med forløkker og if-tester og sånne ting. Og så har de her tingene som vi importerer da.
Det heter verken funktioner eller egenskaper, det heter moduler. Så den här syst är en modul. Det är Python ordet för en sån pakke. Så från en modul syst importerar du funktionen argv. Ja. Nei, vi kan hoppe videre vi. Og begynne å jobbe med filer. Oh ja, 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 ok, greit. Vi hadde det eksempelet der også. Jeg lurer på om vi skal bare elegant hoppe over det, eller gjøre det som gjør det nede på labben. Dere kan gjøre det selv. Det er i grunn litt lurt å gjøre den der øvelsen der, fordi at den er starten på noe han forfatteren her liker å gjøre. Han liker å lage tekstbaserte spill. Han var tydeligvis enda mer nørdet enn det jeg var. Kanskje noen av dere er så nørdet at dere holder på med sånne spill. Det er ikke noe gærent med det. Men vi skal etter hvert i løpet av øvelsene lage det her mer og mer avansert. Så det her er starten på det. Og jeg hopper elegant over det, for jeg har lyst til å snakke om filer. Stig på. Ja, så for å gjøre den her så, for å gjøre det enkelt for oss selv, så holder vi oss til de filnavnene som boka har brukt. Og vi kan til og med bruke den samme teksten, og den er det i hvert fall lov til å kopiere. Hva var det jeg skulle kalle den da? Eksempel. For nå har vi kommet til øvelse exercise 15. Så da har vi den der, og den skal vi leke litt med. Og den første tingen man gjør med sånne filer, det er å åpne de og lese de, og så etter hvert så skriver vi. Og da er det så enkelt at du har open til å åpne ting. Så jeg skal ta den koden her, og jukse. Så skal vi gå gjennom den veldig rolig. Så det første er nok en gang det vanlige, at vi importerer argv, sånn som vi kan bruke det. Det neste vi gjør er at vi henter inn argumentene. Vi husker at det første elementet i argv, det er bare skriptnavnet, som ikke er så spennende. Og det neste vi skal hente, det er navnet på filen vi skal jobbe med. Så vi skal altså bruke det sånn som det her. Python og min fil heter test, og så er det exercise 15 sample text vi skal jobbe med. Skriptet vårt, og så filer vi skal lese eller skrive eller gjøre ting med. Linje 5, helt standard ting i alle språk, det er at du åpner filer. Men du gjør egentlig ikke det. Du får et objekt som gir deg tilgang til filene. Og i noen språk så kaller man det file handle, men her kan du godt bare kalle det et filobjekt. Men du har ikke kommet noe lenger enn at du på en måte har låst opp filene. Og derfor så synes jeg at variabelnavnet tekst er kjempedårlig. Så det kommer ikke jeg til å bruke. For det der er en file, og du kan godt kalle den tekst bak hvis du vil, men ikke kalle den tekst. For den variabelen der er en peker, mer eller mindre, til en fil. Den er ikke tekst enda. Og så skriver den ut da på sin Python 2-måte. Vi bytter om her til Python 3. Så her er filnavnet, skriver den ute, og så er det neste vi skal lære, det er at det er en funksjon som heter read. Kjempepraktisk. Den leser hele filen. Så dere må kunne open, og når dere har fått et sånt objekt, så kan dere kjøre funksjonen read på den. Nå skal jeg vise dere noe, bare sånn at dere begynner å se et mønster.
Husker dere sist at jeg holdt på med en annen måte å formatere tekster på? Dette er en tekst. Og så brukte vi et punktum, og så kalte vi funksjonen format. Og så med et eller annet som skulle bli dyttet inn. Altså vi brukte altså punktum og så navnet på funksjonen. Og det var litt rart. Det var litt uvant. Og nå skjer det samme igjen. Vi har brukt først open til å gi oss et filobjekt. Når vi skal gjøre ting med det etterpå, så er det altså variabelnavnet, punktum, funksjonen. Så der kommer det til å se igjen og igjen og igjen at det er en variabel, og så punktum og funksjonen du skal kjøre. Så ikke bli så sjokkert. For det er litt forskjell mellom linje 5 og linje 8 her på det. Og så gjør de det her bare for å illustrere en gang til at man kan gjøre det på to måter. At du kan skrive det inn på kommandolinja. Vi kan jo prøve å kjøre det her og se hvordan det går. Det går helt sikkert fint. Så vi var enige med at vi skulle kjøre det sånn med Python, navnet på skriptet vårt, og så navnet på den filen med input. Og så ser vi at jeg har klart å bare gjøre en liten skrivefeil her nede. At jeg mangler i hvert fall parenteser. Jeg får nå begynne med det. Og kanskje jeg mangler mer også. Ja, vi prøver en gang til vi. Ja, og så eksempel 15, sample, punktum, tekst. Ikke så veldig spennende, banale eksempler, men dere må ha det i fingerspissene. Bruk open for å åpne en peker eller et filobjekt eller hva du vil. Den variabelen som inneholder den, den kan du bruke til å lese eller skrive til filen. Og da bruker du punktum read. Jeg lurer på om vi skal ta sjansen på å hive inn en print her, ja. Print, file, tekst. Hva skjer da, må jeg tro? Og så skal jeg ta bort at vi spør om å lese en gang til, for det er ikke så spennende. Det er jo den samme filen. Ser dere den første linjen her? Den er ganske kryptisk, men samtidig så kan den leses. Det står altså at det er en IO, ja, tekst, IO, input, output, wrapper, og det er en teknisk ting. Så er det navnet på filen, og så står det mode, der står R-en for at det er read, og så står det en coding som forteller noe om filformatet. Poenget mitt er bare at dere ser med en gang at den tingen som han kalte tekst der, det er definitivt ikke tekst. Det er noe magisk. Det er et objekt. Derfor kaller jeg det file-tekst i stedet for det. Eller bare tekst-file eller et eller annet. Hvis jeg hadde bedt dere om å endre dette eksempelet til å skrive til fil, da hadde dere kanskje umiddelbart skjønt at ok, den der read, den må vi bytte ut med write. Enig i det? Det er en viss logikk i det. Men det som er viktig, er faktisk den her oppe. For vi så jo her, litt sånn mystisk, at mode var R, bare for å lese. Så trikset der er å finne ut hvordan open fungerer. Og det gjør man i neste exercise, men det er jo mulig at det bare går å si help open nå, hvis vi er heldige. Ja, se her. Her kommer det jo masse. Så open, det tar først filen du skal åpne, og så hvordan du skal åpne den,
Altså hvilken modus. Og så kommer det masse som vi ikke trenger å bry oss om. Og så hopper vi ned hit. Aha, R, som er for å lese, det er standard hvis du ikke sier noe som helst. Og så kan du ha W for write, som er det vi skal bruke etterpå. Bla bla bla, og så har du append, og så har du en pluss som du kan kombinere med de andre for å oppdatere en fil, både lese og skrive. Poenget mitt er at dere må liksom prøve å bruke den kunnskapen dere har, og så jobbe videre ved å slå opp i det vi har av dokumentasjon. Så hvis vi gjør det her da, tar det neste eksempelet, så ser vi at han har, ja, for det første så gir han oss et hint om at det er lurt å lukke filer. Og det er det. Hvis du åpner en stor fil, så vil den ligge der i minnet på datamaskinen. Vi åpner du mange sånne, så vil det få ting til å gå saktere. Og da er det sånn at hvis skriptet ditt er noe som kjører i lang tid, så er det et problem. Hvis det er ferdig på 1, 2, 3, så er det ikke et problem. Og når et skript avslutter, da lukkes alle filer automatisk. Så det er ikke sånn at det er noen krise hvis du glemmer det, men det er bedre hvis du husker det. Så vi skal prøve å vende oss til å bruke close. Read, den kjenner vi til. Og så har vi noe som heter read line. Det er hvis du skal lese en og en linje. Og det er kjempelurt hvis fila er veldig stor. Tenk deg at du har en kjempedigge fil, og så skal du bare ta noen av linjene. Da er det utrolig mye mer effektivt å lese en linje. Men siden vi ikke har lært om forløker enda, så er det litt vanskelig å bruke det. Og så, hvis du har lyst til å tømme en fil, så kan du forkorte den, eller truncate, som det da heter så fint på engelsk. All right, det skjønte dere selv. Da skriver vi bare ting og tang. Så la oss leke litt grann med det her. Skal vi se. Ja, samme oppsettet som i stad, at vi skal tømme en fil. Og så gjør han noe rart. Vi kan ta med den biten, det er helt greit. Ja, sånn og sånn. Supert. Så stopper vi her. Vi kan hive på en linje til. Vi snakker om at vi måtte huske å lukke filer. Så det første han gjør, det er nok en gang at han tar filnavnet fra kommandolinja, ferdig med det, og så skriver han ut det bare for å si fra hvilken vi har. Og så har han et triks, som er at hvis, han sier at hvis du ikke vil gjøre det her, så skal du ta Ctrl-C, og hvis du vil fortsette, så tar du hit return. Og så etterpå så står det input spørsmålstegn. Jeg skal ta og bare kommentere ut de der to linjene der, så skjer det ingen verdens ting. Det eneste som skjer er at den skriver print. Så skal vi bare kjøre det her banale skriptet. Ja, vi kan godt gjøre sånn. Typisk. Ulempe med å kopiere kode som ikke er for Python 3, men vi kan prøve igjen sånn. Der kommer den meldingen som han skrev. Så hvis vi ikke skal gjøre det her, så skal vi trykke Ctrl-C. Og hvis du vil det, så skal du trykke Return. Og det her er rett og slett et triks. Fordi at hvis du trykker Ctrl-C, da avbryter du skriptet ditt. Det er bare sånn det er. Altså hvis det er noe som pågår, og du skal avbryte det, så kan du trykke Ctrl-C. Men for å rekke å gjøre det før skriptet er ferdig, for det her er jo et veldig kort skript i utgangspunktet, så bruker han input for å få skriptet til å vente på data fra oss. Så hvis vi trykker return,
Da kjører den input, og da kjører skriptet videre. Hvis vi trykker Ctrl-C, så blir den avbrutt på det stedet den står. Riktig nok ikke noe kjempefin feilmelding og sånn, men du har avbrutt det. Så det er et triks som man kan bruke. Alternativet er å spørre, skriv 1 for å fortsette og 0 for å avslutte, eller yes og no. Og det kommer vi til litt senere, men da må dere ha lært if, og det har vi ikke gjort. Så derfor så har han brukt det her trikset. Jeg synes det var helt greit. Er dere med? Ja, noen som nikker. Veldig bra. Skal vi se. Bare ha et par av den der. Ja. Jeg tror vi skal nøye oss med det sånn. Nå har jeg bare lagd meg noen kopier av denne eksempel. Så den der den inneholder bare akkurat det samme som de andre. Og målet er selvfølgelig bare å sjekke om den blir forkortet. Enig? Det må jo være kjekt å vite. Så vi tar altså og åpner fila i skrivemodus, og så lukker vi den bare. Det er det første vi gjør. Litt annerledes enn oppgaven går, men bare på moroskyld for å se hva som skjer. Så vi tar nå, nå holder jeg meg til den der eksempel 15.1. Ja, vi vil fortsette. Og nå har jeg lyst til å se på innholdet av den, da kan jeg nå for så vidt gå tilbake hit. Så du hva som skjedde? Den er tom. Jeg åpnet jo bare filen og den er tom. Dette er det folk som har gjort en million ganger. Dere skal ikke gjøre det. Eller dere skal skjønne hva dere gjør da i alle fall. I det øyeblikket dere sier, legg merke til filen min, det skriptet mitt, den åpner filen og lukker filen, og det var nok til å tømme den. Ikke sant? Alt forsvant. Ingenting igjen. Der lå alle passordene dine og bryllupsbilder og gudene vet. Ja, det er ikke så mange av dere som er gifta, men whatever. Og grunnen til det er rett og slett at vi bruker W, som sier at denne filen skal jeg skrive til. Og da begynner den fra starten av. Da forsvinner alt som er der fra før, og du trenger ikke bruke truncate, sånn som han gjør i eksempelet sitt. Så vær obs på det, at bruker du bare en W, så blir fila tømt enten du vil eller nei. Hvis det der kanskje ikke var det du ønsket, det er ikke alltid det, av og til så har du lyst til å utvide en fil, så hiver dere på en pluss. Eller så skriver dere append. Skal vi prøve append? Ja, det går for det samme. Vi kan ta pluss. Da kan vi kjøre det samme eksempelet, men med 2. Og da håper jeg selvfølgelig at dette gikk bra da. Så ble den også tom. Det var ikke helt det vi ønsket. Skal vi prøve med... Nei, jeg bytta de to, ja. Men vi kan kopiere en gang til, så skal du få se. Vi kan ikke angre på bil 1, for eksempel. Nei da, vi kan ikke angre, det er borte, borte. 3. Vi ser 3-eren der, den har innhold. Og så var det noe at jeg skulle vise dere veldig elegant at med pluss så gikk det bra. La oss prøve en gang til og bare få bekreftet om det går bra eller nei. Det hender jo at sånne her ting ikke går bra når man tror det går bra. Så nå kjører vi med 3-eren som hadde innhold. Og så går vi hit, og så ser vi at den har blitt 0. Ok, så da funker ikke det heller. Da tror jeg vi skal prøve den andre, og se om det funker. Vi gjør det siste forsøket, dette er jo alltid gøy. Og så kan vi etterpå diskutere hva som gikk gærent. Skal vi se? Ja.
Sånn. Nå da. Ta-ta. Der er den fortsatt med innhold. Ok. Da har vi lært at den plussen, den berger oss heller ikke. Den plussen, den gir deg mulighet til å lese og skrive, men den tømmer allikevel filen. Bare det å oppnå. Men da må jeg prøve en ting til, og så lover jeg å ikke gjøre mer av akkurat det her. Sånn, da lager vi femmeren. Egentlig så er det, jeg synes det er helt greit at jeg ikke husker alt det perfekt, for det viser litt av hvordan man kan holde på litt, og putle for seg selv og finne ut av ting når man ja, kanskje ikke har skjønt helt riktig hvordan det er. Hva hvis vi sier R pluss da? Da går det bra nemlig, for da sier vi at vi skal lese. Det er egentlig ikke noe spennende i det hele tatt. Men har du en R pluss, så kan du i tillegg skrive. Så derfor så skal jeg hive inn skrive target der, sånn. Så dere ser hvordan mode den har. Og så skal vi kjøre den med femmeren her, som har innhold. Skal vi se. Eksempel 5. Åpne for lesing og skriving. Så nå ser dere her at jo, det er den vi åpnet, og det er mode R+, som gjør at vi kunne ha skrevet til nå, hvis vi ville. Og hvis, den er selvfølgelig til stede der, den har ikke blitt tømt av det. Nei, men jeg fikk frem poenget da. Dobbelt V er livsfarlig. Enig? Så det er ikke noe, den truncaten som man har i eksempelet sitt, den har han med der, fordi at det kommer et spørsmål om det etterpå, om den er fornøyd, om den er nødvendig, og det svarer han selvfølgelig helt riktig at den ikke er. Jeg skal ta med litt mer av den her nedover. Allikevel. Skal vi se. Sånn. Så da har vi lært at den truncating-biten der, den er bare tull. Den trenger vi ikke ha. Men hvis dere åpner med R+, så må dere sannsynligvis ha med den. Det kan dere jo teste selv. Sånn, og vi åpner med, jeg vil ta bort den linjen der, sånn. Vi åpner med dobbelt V. Vi kan gå og ta med den linjen der, om at han skal fortelle oss hva vi skal gjøre. Og så må vi dessverre, sånn, og sånn. Og så skriver han det her til fil. Og da er det akkurat det samme som før. Du har filobjektet ditt, og så bruker du write. Og så skriver du linje, og så et linjeskift og linje 2, og så bla bla bla. Og så lukker vi den til slutt. Så nå skal vi nå bare for moro skyld gjøre det her en gang, og så skal vi diskutere bittelitt rande de linjene her, 22-27. Og da husker vi at den der den var helt tom, så vi kan bruke den til å skrive litt inn i hvis vi har lyst. Åh, det skal bli moro i hele kursen når jeg jukser og kopierer tekst og ikke husker å endre på bruk av parenteser. Det er mulig å angre litt på beslutningen i forhold til det her, men Python 3 er fremtiden, også det her. Ok, sånn. Der da. Og jeg er jo kreativ, så jeg skriver jo bare linje 1. Jeg kan skrive hallo da på linje 3, nesten, og hei på linje 3. Og så skriver jeg ned til fil og lukker den. Og så kan vi åpne den, og så sier vi, johoi, kjempefint, veldig bra, dette kan vi. En kommando som vi bruker både i Linux og i PowerShell, som heter cat. Den er veldig praktisk hvis du bare skal vise hva som er innholdet i en fil. I stedet for å gå og åpne i Notepad, så kan du bare printe den ut på skjermen. Cat, og så filnavnet. Så det bruker man i begge, både i dette kurset og i serverdrift.
De linjene her, det det siste vi gjør I dag, og så går vi på lab. Hva synes du om de? De fine? Kan vi skrive det litt mer elegant? Ja, vi må ha med linjeskiftet, faktisk. Kunne du bare holdt backslash n? Ja, vi... Ja, du må ha med target right, men du trenger ikke ha det med 6 ganger. Så den åpenbare løsningen her, det å huske... ja, rett og slett at vi kan bruke stringformatering. Jeg skal skrive det over, ja. Hva det vi egentlig skriver ut? Jo, vi skriver ut... Nå skal jeg ta det på nymåten da. Den, og så et linjeskift, og så den andre, og så et linjeskift, og så den tredje, og så et linjeskift. Så bruker du format, og inputen linje 1, linje 2, ja. Ok, linje 1, linje 2, linje 3. Og det der gir deg en tekststreng som representerer det samme. Så da kan vi bare gjøre sånn, ta med oss target right, og dytte den inn der. Så linje 22 ekvivalent til linje 24 til 29. Og det her synes jeg dere skal prøve å bruke. Prøve å se at det vi egentlig produserer, det en tekststreng, hvor vi har forskjellig input. Vi må selvfølgelig sjekke at det her virker da. Så da gjør vi sånn. Og for moros skyld skal vi holde oss til nummer... Ja, for å bevise at toeren tom, så tar vi katt. Tom. Så hadde vi en... Ja, vi kan skrive på nytt. Python test. Ja. 2, linje 1, linje 1, hei, hallo. Og så kan vi katten ut, og der de. Vi kan sikkert gjøre det enda lurere også. Det mulig det altså. Skal vi ta og sjekke en siste ting da. Help, print. Ser dere, print har et argument. Vi har jo det vi skal skrive ut, og vi lekte oss litt med sep sist. Det som skille mellom hvert ting vi skriver ut, og hva det skal slutte med. Men så har vi noe som heter file, som forteller hvor den prøver å skrive. Og vanligvis så det til standard out, som altså konsolen ditt. Det mulig vi kunne brukt den der til å skrive til fil. Vet du hva? Vi prøver. Så kan det tenke seg at det her går helt gærent. Og da jo det helt i orden. Så i stedet for den target så sier vi print. Og det vi skal skrive ut det linje 1, linje 2, linje 3. Og sep, hva det vi har mellom hver eneste? Ja, det var linjeskiftet, ja. Mm. Og så file. Så det sier at file kan være et eller annet, så i stedet for sys standard out, så prøver vi target. Og så bare ser vi om det går da, ikke sant? Det ikke sikkert det går, men sånn i teorien så burde det der gå også veldig fint. Ja, vi kan jo bare... Nei, skal vi ta katt, eksempel 15, 3. Bare sjekke at den tom. Den var tom, ja. Og så kjører vi 3-eren. 1, 2, 3. Det alltid gøy når ting fungerer sånn som det skal. Poenget her at det mange ting, mange måter å gjøre ting på. Men den her printfunksjonen som i Python 3, faktisk ganske elegant.
Så jeg synes jo den her varianten her hvor du sier at du skriver ut de linjene og du skal skille dem med linjeskift og det skal skrives til target, ferdig. Men som sagt, dere må gjerne bruke de her 6 linjene her som man har der, eller en enklere variant. Og da tror jeg at ja, denne siste eksempelet her, det kan dere gjøre selv. Det er rett og slett bare å kopiere en fil. Det er ikke noe vits at jeg sitter her og viser det fritt til dere. Det er kjedelig nok som det er. Hvor du leser en fil og skriver den samme teksten til en annen fil. Det er jo bare et eksempel på hva man kan gjøre med det. Lage seg en kopieringsrutine. Neste uke så skal vi begynne med funksjoner. De har vi jo brukt litt, men ikke sagt noe som helst om det. Og vi har i hvert fall ikke vist dere hvordan vi lager det selv. Så neste uke så blir det skitgøy, for da begynner vi å programmere på ordentlig. Så nå er jeg ferdig å forelese i dag. Jeg tar en times pause. Så 9:45 så kommer jeg ned i labben. Om dere bare tjuvstarter, så er det helt i orden. Eller om dere tar dere litt frokost og leser på noe annet, eller hva dere, det er ikke så nøye, men jeg tar meg en pause, så ses vi i labben 9:45. Takk for i dag.